Halleluja. Det er jo farlig med å ha sånne lys her. Jeg kan jo ta fyr. Her kommer folket i rett tid. Ja. I rette tid. Ja. Hold dere unna linsa, folkens, så skal det gå bra det her. Takk, Jesus. Jeg får småprate, da. Prate. Det er så godt dere kom. Takk, Jesus. Takk, Jesus, at vi kan få lov til å bare løfte vingene som ørner. Og kaste oss ut. Takk, Jesus, at det ikke er noen prestasjon. Det er bare å vente på vinden, og så er det bare det å tørre å hoppe, Jesus. Å tørre å kaste oss ut, og stole på oppdriften i den hellige ånd. Takk, Jesus, at den bærer, og den er sterk nok til å bære gjennom alle ting i livet. Jesus, takk for at du har latt oss få lov å komme hit, alle sammen. Noen har reist langt, og noen har reist kort, men allikevel så takker jeg deg. Vi kan få lov å samles og bare dele ordet, dele hjertet, dele liv, og bare nyte ditt nærvær. Takk, Jesus, at du rørte ved kneet til Per Erik og helbreda det der og da. Takk at du har tatt smerten, og takk at du bevarer han. Takk at du startet møtet på den måten der. Og da har jeg stor forventning til hva du skal gjøre i kveld og resten av helgen. Så gjør som du vil, Jesus, så skal vi prøve å henge på. Amen. Godt å være her. Igjen. Igjen og igjen og igjen og igjen. Jeg kommer visst igjen og igjen, ja. Og jeg føler meg som hjemme. Det var sånn, når jeg skulle ha med meg spesielt Roy Daniel da, så det er sånn, nesten litt sånn, velkommen hjem til meg. Jeg er veldig, veldig glad for å kunne ha med meg Bjørn, mannen min. Altså det er da min Bjørn, så hvis jeg sier min Bjørn, så er det han. Og så er det Lisbeths Bjørn er bak der, sånn bare så dere vet. Ja. Yay! To bjørner i huset! Yes! Og det å ha med Roy Daniel oppover her, det er en stor ære. Veldig stor ære. Vi har kjent hverandre en stund. Jeg har fått lov til å bli kjent med han og hans familie opp igjennom noen år. Og dette er en gudsmann. Som sikkert ikke er perfekt. Men har et hjerte som ønsker å gå for Jesus. Så dere får prate mye med han og bli kjent med han etter hvert. Ja, skal vi gå rett inn i skriften? Er dere klare for det? Ja, det er i hvert fall jeg. Jeg har stor forventning til hva Jesus skal gjøre denne helgen her. Jeg opplever det at det er jo noen av dere som kanskje ikke på en måte kjenner meg sånn ordentlig, som ikke vet så veldig mye om min historie, men altså, hvis du ikke fikk det med deg, så heter jeg Solfrid. Jeg har het det faktisk i en del år. Har tenkt å hete det ganske lenge. Det er litt vanskelig for de som ikke er norske å uttale det, men det får de lære seg. Så enkelt er det. Jeg er jo gift med Bjørn, mamma til to jenter, 15 og snart 23, og bor i Vestfold. Og det er jo da, da er jeg såkalt kvalifisert søring. Og det er egentlig veldig greit. I begynnelsen så var jeg dypt fornærmet når jeg kom opp hit, for jeg skjønte ikke hva søring betydde, men nå vet jeg at det er bra. Ja. Så det sier jeg ganske enkelt. Jeg har reist her i nord i en del år nå, egentlig, og trodde at jeg hadde virkelig fått tak i hva Gud hadde. Det kan man jo tro. Og så fikk Gud tak i meg, for å si det på en enkel måte. Han fikk tak i meg, og han forvandlet meg drastisk. Og, så jeg har fått lov å være med på en reise, hvor han har gjort store ting, og
det sista som föregår, visst är det någon som på något sätt följer mig sån i förhåll till att jag är på Facebook och sån, och jag har två sidor på Facebook, och de som följer mig på Facebook på den så kallade kristna sidan ser att det stadigt sker tecken under och mirakler. Och det är spännande. När man hör om olika tecken och under som sker idag bland vanliga folk, bland kristna och icke-kristna, att det är såna ordentliga mirakler, att det är såna ordentliga helbredelser, att det är såna ordentliga. Och i tillägg så är ju jag skriver om dem, men jag har även inne här som sitter på andra raden här, hur vasser i dem. Bara för att skryta lite extra. Det är ju Lisbeth Nordhall, hur vasser i mirakler. Jag må få lov att skryta av dig lite sån offentligt, det må jag få lov till. Lisbeth, hun driver faktisk med matutdeling for vår menighet, men også nå for den norske kirkes menighet. Og for tida så er det 60 enheter, 60 husstander, som får regelmessig mat ved at hun stiller opp og kjører rundt og velsigner dem. Og det er fantastisk, et så stort arbeid, og så får hun lov til å be for folk overalt. Og Jesus, han rører ved mennesker. Så det kruttet der rekker jeg ikke opp til herlene på. Men sånn er det når Gud møter mennesker og utruster. Og det som er at Lisbeth har vært her mange ganger og fått lov til å bli utrustet. Hun har bare reist og bare møtt Gud og møtt Gud og møtt Gud. Og det har noe med det at når du er sulten på å få mer av Jesus, så kan du leve et veldig spennende og rikt liv. Jeg har lyst til å snakke egentlig litt denne helgen om ganske mye. Jeg har lyst til å snakke om Guds rike. Og veldig mange tenker at Guds rike er det samme som himmelens rike, og himmelens rike er liksom en gang ovan der når vi liksom kommer til himmelen. Men Bibelen, den sier ikke det. Den sier at Guds rike er inni oss. Den sier at vi faktisk skal spre Guds rike her på jorda. Det er ikke det jeg skal ta akkurat i kveld. Jeg vet aldri om jeg toucher inn på det, men vi skal bare ha en liten begynnelse. Det kommer også flere mennesker hit i morgen, så det er mye som skal skje. Men det er noen nøkler i forhold til det å leve i den dimensjonen hvor du begynner å forstå hvordan Guds rike fungerer, som jeg har lyst til å bare ta en sånn kjapp titt på. Jeg skal ikke ha sånn lang preken, tror jeg. Det har aldri gått å vette av med meg. Men jeg skal prøve å fatte meg i korthet. Jeg har en bønn, en lang bønn, som jeg ber for tiden. Og jeg har lyst til å dele den med deg, fordi at jeg opplever at i denne bønnen så ligger nøklene til å forstå Guds mysterium. Og jeg tror at hvis du begynner å be denne bønnen med hjertet, så tror jeg at noe vil skje i ditt liv som jeg har begynt å se i mitt liv. Og det er en bibelsk bønn som starter egentlig i Efeserbrevet, fortsetter i Filippebrevet og slutter i Kolosserbrevet. Ja, så hvis vi begynner på side 1, nei. Men vi kan starte i Efeserbrevet. Vi pleier jo vanligvis å starte opp i Efeserne 1, 17. Det som her skjer er jo det at Paulus, han ber for de troende. Og det er oss, sant? Han ber for de hellige, han ber for de troende. Han ber ikke for hele verden, han ber ikke om frelse, han ber for deg og meg. Og det tror jeg er et eksempel. Og han ber altså for oss at vi skal få disse her tingene. Og jeg tror Paulus visste hvordan han skulle be. Jeg tror han hadde møtt Jesus så radikalt at han visste hvordan han skulle be. Og det jeg gjør i min måte å gjøre det her på, det er det at jeg snur denne bønnen til at jeg ber for meg selv. Og noen ganger så snur jeg det sånn at jeg kan be for bjørnen min, eller Lisbeth, eller Id, eller en eller annen som jeg blir minnet på. Så jeg skal forsøke. Vi er i Efeserne kapittel 1 og vers 17. Så jeg skal bare forklare det sånn kjapt. For der står det: jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må gi dere visdoms- og åpenbaringens ånd til kunnskap om seg. Jeg skal bare stoppe der, vi skal gå videre. Men det jeg gjør, som jeg bare lite tips for deg, det er det at jeg sier når jeg ber alene, så sier jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud
Herlighetens far må gi meg visdoms- og åpenbaringens ånd til kunnskap om seg. Og sånn fortsetter jeg gjennom denne bønnen. Men nå skal vi lese det som det står. Men hvis jeg for eksempel, jeg tar bare et eksempel til, og i tilfelle du ikke forstår hva jeg mener. Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, herlighetens far, må gi Siri visdoms- og åpenbaringens ånd til kunnskap om seg. Sant? Sett inn navnet til den du ber for. Bruk en bibelsk bønn hvis du ikke finner ord. Og be bibelske setninger, så skal du se at selv om man ikke er så flink til å be, så kan man alltid be det her. Så da skal vi hoppe inn i det. Det er så mye krutt her at jeg rekker ikke å stoppe overalt, men ikke sant? Jeg ber om at vår Herre Jesu Kristi Gud, hvem er det? Det er sjefen selv. Herlighetens far må gi dere visdoms- og åpenbaringens ånd til kunnskap om seg selv, altså. Og så, å gi deres hjerter opplyste øyne, så dere kan forstå hvilket håp han har kalt dere til. Det er mye. Hvor rik på herlighet hans arv er blant de hellige. Der har vi en til. Og hvor overveldende stor hans makt er for oss som tror etter virksomheten av hans veldige kraft. Det er ganske... Her har vi nøkler til å forstå Guds hjerte. Så kunne vi ha lest videre, men det skal vi ikke, for vi skal videre til kapittel 3, slutten av kapittel 3. Så fortsetter han her å be. Vi kan ta fra vers 14. Derfor bøyer jeg da mine knær for Faderen, han som er den rette far for alt som kalles barn i himmelen og på jorden. Jeg ber om at han etter sin herlighetsrikdom, ved sin ånd, må gi dere og styrkes med kraft i det indre mennesket. Ja takk, veldig gjerne. Og at Kristus må bo ved troen i deres hjerter for at dere, rotfestet og grunnfestet i kjærlighet, ikke i masse kunnskap og vite, være liksom veldig smart, men i kjærlighet, sammen med alle de hellige, kan være i stand til å fatte hva bredde og lengde, høyde og dybde her er, og at dere må kjenne Kristi kjærlighet, som overgår all kunnskap, så dere kan bli fylt til hele Guds fylde. Vi leser de to neste, for det er så fantastisk. Men han som kan gjøre mer enn alt, langt utover det vi ber eller forstår, etter den kraften som er virksom i oss, han være ære i menigheten og i Kristus Jesus gjennom alle slekter, i alle evigheter. Amen, sier han der. Men det slutter ikke der, vet du. Det er jo så fantastisk. Det er mer. Filipperbrevet. Da blir det litt til fremover. Denne bønnen her synes jeg er bare så nydelig. Filipperbrevet 1. Vi må ta fra vers 8, for jeg synes det er så nydelig sånn som det er skrevet her. For Gud er mitt vitne på hvordan jeg lengter etter dere alle med Kristi Jesu hjertelag. Og dette ber jeg om. At deres kjærlighet må bli mer og mer rik på kunnskap og all innsikt. Slik at dere kan dømme om hva som er rett i de forskjellige spørsmål. For at dere kan stå rene og uten lyte til Kristi dag. Fylt av rettferdsfrukt ved Jesus Kristus, Gud til ære og pris. Dette er nøkler, altså. En nøkler inn i å forstå hva han har gitt oss. Og så skal vi til slutt til kolosserne. I første kapittel der. Dette har jeg streket under og krysset på. Jeg vet ikke, jeg har liksom merket det av, så jeg skal finne det igjen. Kolosserbrevet 1. Kolossenserne, for deg som liker bedre å si det sånn. Og der står det ifra vers 9, litt midt ute i vers 9 der, så står det: «Vi ber om at dere må fylles med kunnskap om Guds vilje, i all åndelig visdoms og forstand, så dere kan vandre verdig for Herren, til behag for han i alle ting, ved at dere bærer frukt og vokser i all god gjerning gjennom kunnskapen om Gud,
Og så stopper det ikke der. Og blir styrket med all kraft etter hans herlighetsmakt, så dere kan ha all utholdenhet og tålmodighet. Og med glede kan dere da takke Faderen som gjorde dere skikket til å få del i de helliges arv i lyset. Han den som fridde oss ut av mørkets makt og satte oss over i sin elskede sønns rike. I ham har vi forløsningen og syndenes forlatelse. Og der pleier jeg å understreke når jeg ber for meg selv, så sier jeg det. Han den som fridde deg ut, Solfrid. Halleluja. Han den som fridde deg ut av mørkets makt og satte deg, Solfrid, over i sin elskede sønns rike. Hoi. Og i ham har jeg forløsningen og syndenes forlatelse. I ham har du forløsningen og syndenes forlatelse. Det bare så, unnskyld min fransk, altså det så rått å bare lese det sånn som det står. Og bruke det sånn som det Altså her det hele tiden kunnskap, innsikt, kunnskap, innsikt. Vi må be om å forstå disse tingene. Fordi at når vi forstår disse tingene, det helt umulig å skjønne dette selv. Altså, jeg skjønner ikke så veldig mye av denne Bibelen mange ganger. Jeg helt ubrukt. Jeg synes det vanskelig å skjønne hva det står. Så da må jeg be om at jeg skal forstå. Hva innebærer det? At jeg en kristen, at jeg en troende. Hva innebærer det? Hva innebærer det at det står at Guds rike inne i meg? At Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd har tatt bolig i min kropp? At himmelriket altså, på engelsk står det heavens, the kingdom is at hand. Altså at det rett på fingertuppene dine. Altså du kan ha kongerike, Guds rike her. Og hvordan det i Guds rike? Jo, der han konge. Og der regjerer vi med Kristus. Her på jorda. I omstendighetene. Det her sånne ting som slår meg helt ut. Og da må jeg be denne bønnen fordi at jeg tenker, dette må jeg bare forstå. Fordi Jesus han kom for å forkynne og for å undervise om Faderen, men han brukte så mye tid på å undervise om riket, og så helbreda. Først så underviste han, og så praktiserte han. Og det det vi driver med når det tegn under og mirakler rundt oss. Rett og slett, vi bare tenker, ja, ok, vi har rike, vi har en konge, han heter Jesus, vi har rike, vi har alle rettighetene i rike, så vi tar med oss rike ut til folk. Og så gjør vi det som normalt der, og det å be for syke og alle de tingene. Så det normale når man i Guds rike, det at alle blir friske. At alle får frihet, at alle får lov til å tjene Gud og være hellige og frie og sterke. Det det normale. Så skal vi til apostlenes gjerninger. Skal vi se. I apostlenes gjerninger, der skjer det mye spennende. I apostlenes gjerninger kapittel 3, så har vi en veldig, veldig sterk øyenvitne fortelling om noe som skjedde. Fordi at disse tingene ikke bare skrivet opp som eventyr, det jo øyenvitner som har sett det, og de beskriver det med detaljer, og de forteller det, har fortalt det videre, og så har det blitt nedskrevet som en vittneerklæring. De vittner om det de har sett og det de har hørt. Og så har vi det skriftlig i dag. Så vi kan lese fra vers 1, Apostlenes gjerninger kapittel 3. Peter og Johannes gikk sammen opp til tempelet ved bønnens time, som var den 9. Og en mann som hadde vært lam fra mors liva ble båret dit. Hver dag la de ham ved den tempeldøren som kalles den fagre, for at han skulle be dem som gikk inn i tempelet om almisse. Da han så Peter og Johannes på vei inn i tempelet, ba han om en almisse. Peter så fast på han sammen med Johannes og sa, «Se på oss!» Han så da oppmerksomt på dem i håp om å få noe av dem. Men Peter sa, «Sølv og gull eier jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg deg. I Jesu Kristi Nazarens navn, stå opp og gå.» Og han grep hans høyre hånd og reiste han opp.
Og straks kom det styrke i hans føtter og ankler, og han sprang opp og sto og gikk omkring. Og han fulgte dem inn i tempelet, hvor han gikk omkring og sprang og lovpriste Gud. Og hele folket så han gå omkring og love Gud, og de kjente han igjen, at det var han som pleide å sitte ved det fagre tempeldør for å få almisse. Og de ble fylt av undring og forferdelse over det som var hendt ham. Vi stopper der. Peter og Johannes, de visste hva de hadde. De visste hva de hadde fått. For de hadde blitt fylt av den hellige ånd, ikke så lang tid foran. De visste, fordi Jesus hadde undervist om riket, de visste at alt var mulig i Jesu navn. Så de var klar over det, men her var det sånn at antageligvis så pleide de å gå forbi denne mannen hver dag. Antageligvis så var det så at de pleide, for de pleide alltid, det var deres vane å gå til kirke og gå til bønn. Det var normalt at man faktisk gjorde det og ikke bare satt hjemme og ba. Selv om de var fylt av den hellige ånd, selv om de talte i tunger, selv om de ikke gjorde det i synagogen, så gikk de allikevel til synagogen hver dag, selv om de ikke gjorde akkurat det samme. Men i hvert fall så Peter og Johannes, de kommer da som vanlig opp der, og som vanlig så sitter denne lamme mannen ved porten. For de pleide å bære han dit daglig. Han var blitt lam, vært lam fra han var født, så han har aldri kunnet gå. Og plutselig så er det noe som skjer. Midt i at så avbrytes noe med at det plutselig så kommer altså Gud. Og sier, ja men, antageligvis så har vel Johannes og Peter, de har jo pleid å ha noen mynter i lomma, for de har jo lært de skal gi, ikke sant? Og hver dag så liksom, ja, vær så god, almisse. For det skulle de gjøre, ikke sant? Ja, og dagen etter, ja, vær så god, liksom. Og plutselig en dag så kanskje de liksom kjenner i lommen at, nei, oi, jeg har jo ingenting å gi. Jeg har jo ikke noe å gi. Her er det et behov, og jeg har ingenting. Hva i verdens land skal jeg mate nå? Nei, jeg kan ikke, de har ikke penger, ingenting. Og plutselig så går det et lys opp for Peter. Ja, men sølv og gull har jeg ikke. Men jeg har noe bedre. Jeg har noe som er mye bedre. Så det jeg har, det gir jeg deg. Og det han ga denne mannen, det var et forvandlet liv. Fra å bare måtte sitte stille, og andre måtte bære ham dit hvor han skulle, og det å sitte og tigge, og kanskje de andre kikket på meg, at sitter du der og tigger igjen? Ja, det blir jo aldri noe orden på deg. Skal du sitte der nå igjen? Ja. Ja. Skal du ha penger nå igjen? Ja, ok, da greit, liksom. Altså, det var et størselig liv. Å bare sitte der og vente og håpe at noen ville gi en almisse. Så plutselig så kommer det her, hvor du kjenner at jeg har ikke noe selv. Jeg har egentlig ikke noe å gi deg. Jeg har liksom, men jeg kan jo gi deg det som forvandler hele livet ditt. Sølv og gull har jeg ikke. Men det jeg har, ikke det jeg håper å få, men det jeg har, det gir jeg deg. Og jeg tenker, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg føler meg så hjelpeløs når jeg møter fattigdom, når jeg møter mennesker som sliter med forskjellige angst og depresjoner og ting som lammer dem i livet. Og jeg ser at jeg kjenner meg så hjelpeløs. Det hjelper liksom ikke å hente en mynt i lomma og si Gud velsigne deg. Det er liksom ikke nok, kjenner jeg. Det er sånn, ja det er fint det, men jeg vil jo at du skal få et nytt liv. Og vet du hva? Du og jeg har det på innsida. Vi har muligheten til å gi mennesker et så forvandlet liv ved å gi dem det som finnes i Guds rike. Ikke bare, altså selvfølgelig, så vi skal gi dem, altså du skal gi dem mat og sånn, de som er sultne og så videre, og glass vann og alle disse tingene. Jeg sier ikke det. Men tenk, vi har noe bedre. Vi har noe sterkere. Vi har noe større. Med kunnskapen om ham, og alle de skattene som er skjult til stede i Kristus Jesus. Når vi forstår hva vi har, så vet vi hva vi kan gi. Og når vi kan gi mennesker Gud selv, det er stort. Da forvandles liv.
Og da kan du si man driver og snakker om dette her med at vi skal ha skilpaddehelbredelser og sånn, det populært da. Det sånn som går sakte da. Men jeg liker den her, for det var sånn, med en gang, så spratt han opp. Det var ikke sånn, ja, men du må forstå det at han har aldri i sitt liv brukt musklene sine, så han kan jo, så Gud må liksom la musklene vokse på plass og senere og sånn, og gi han litt tid da. Ja. Det står ikke det her. Nei. Så det må jo ha vært et skapelsesmirakel. Det må jo ha vært det, at Gud skapte muskler og sener og ting som ikke har vært der fra før. Altså, tenk hvordan disiplene ba. Det var ikke, å, kjære Gud, må du helbrede denne mannen. Det var en helt annen type bønn de brukte. De visste hvem de trodde på. De visste hvor mye kraft det var i Jesu Kristi navn. De visste at de var bærere av den hellige ånd, kraften ifra himmelen. Dere skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, og dere skal være mine vittner. De visste hva de hadde fått på innsida. Den samme kraften som reiste Jesus opp ifra de døde, bodde inne i dem. Den samme kraften som Jesus brukte da han beveget seg rundt og helbredet alle som var syke, og kastet ut demoner. Ja, nei, demoner skal man jo ikke snakke om, men de finnes, bare så du vet det. Den hellige ånds kraft, det var den som reiste Kristus opp fra de døde, og det var den som reiste den mannen opp ifra sykeseng, ifra det å være lam. Krafta ifra himmelen, ikledd kraft ifra himmelen, er hva som helst mulig. Og hvordan noen tør å gå rundt og være kristen uten, det skjønner jeg ikke. Det er ubegriplig for meg at man, når Jesus har gitt sitt liv og har sagt det at det, altså det siste han sa, det er ganske viktig, burde være viktig når det siste du sier bør være viktig. Det siste han sa var å undervise dem faktisk om den hellige ånd. At det ikke går noe sted, ikke gå ut i tjeneste, ikke begynne å jobbe med dette her nå før dere har fått kraft da. For dere har fått kraften fra den hellige ånd. Dere må ha den, sånn at dere kan gå. For i den så har dere beskyttelse. I den så har dere alt dere trenger. Han er talsmann. Han skal være i dere. Han skal gi dere alt dere trenger til enhver tid. Når de forfølger dere, så skal han komme og gi dere ord og kraft. Uansett, altså. Jesus ga det beste av det beste av det beste. Og det forsto disse gutta, at vi har jo noe som er sterkere enn mynter i lomma. Og da tenker jeg, jeg våger ikke å gå hvis ikke jeg vet at jeg har vært innom tronen og fått med meg den daglige dosen av manna fra himmelen med kraft. Og det er, tenk om, altså, klarer du å tenke deg hvis du kunne oppleve noe sånt? Altså, hvis det var du som var på vei til, la oss si, altså, nå kjenner jo ikke jeg sånn til forholdet her på den måten, men la oss si det, en eller annen tigger da, som alltid sitter, som har en skade, som kanskje har, som sliter med noe som helst, og du går forbi hver dag og tenker, åh, kjære Jesus, jeg skulle ønske jeg kunne gjort noe, så jeg ønske jeg kunne gjort noe mer, liksom, og tenke, ja, Gud velsigne deg, ja, det er flott det, men jeg vil så gjerne gjøre noe mer. Ja, men du kan det. Du kan gi dem et forvandlet liv. Og det er, altså jeg hører jo på undervisning fra andre og sånn forskjellig, og det er noe med dette her med at det er noen som sier, altså, jeg vet ikke hvordan du oversetter det på norsk, men i hvert fall sier altså, love has to look like something. Kjærligheten må ligne på noe. Kjærligheten må være fysisk. Jeg prøver å si at Gud elsker deg. Jesus elsker deg. Ja, jeg blir ikke mett av det. Jeg blir jo ikke liksom, det hjelper ikke meg. Det er fint det, men jeg må ha noe mer i livet mitt. Så tenk om du da kunne heller bare si det. Gull eller sølv har jeg ikke, men det jeg har. Og hva har du? Det er Jesus som har vist deg hva du faktisk har. For du har utrolig mye. Hvis du tror på Jesus, han har flyttet inn i livet ditt, så har du både Faderen og Sønnen og den Hellige Ånd på innsida, og det er jammen, det er mye. Vet du, Faderen,
og Jesus og den hellige ånd. De har jo flyttet, altså alle de fjellene du har her, det har de liksom modellert. Det er liksom ikke noe, dette er, altså, han har satt alle stjernene, hele planetene i systemer. Tror du han er mektig til å gå inn og ommøblere på en muskel eller to? Han bor her inne. Og det er noe av det jeg på en måte kjenner jeg har på hjertet, og ikke bare jeg, men altså vi er jo flere som, altså med Id og Co, at vi kjenner det, at vet du, vi har lyst til å hjelpe hverandre til å oppdage hva vi har i Kristus. For hvis du skjønner hva du har i Kristus, så begynner du å bevege deg som om du faktisk har det allerede. Og det står det at Jesus skal døpe dere med den hellige ånd. Ja? Og ild da, for deg som er spesielt interessert. Men Jesus, han ønsker å ikke bare liksom blåse litt på deg, ta imot den hellige ånd, sånn, og så var det borte. Han ønsker å døpe deg. Altså baptismo, full neddykkelse. Dynke deg ned i kraften, så du har så mye kraft at det renner av deg. Hvis du kommer hit i morgen og ser en dåp, skal du se hvordan det funker med vann. Du skal bare se, det er akkurat det samme med ånd. Du blir våt. Tvers igjennom. Du blir gjennomsyret. Det er bare nydelig hvordan Jesus bare dupper deg ned i den hellige ånd. Og når du kommer opp, så begynner du å ligne på ham. Det er det vi har lyst til, er det ikke det? Jeg har lyst til å ligne litt på Jesus. Han var ganske... Han hadde et par ting som jeg godt kunne tenke meg å ha hatt i baklomma. Og det som er at når du blir frelst eller født på ny, så begynner du jo en reise i det å bli kjent med Jesus. Og han kommer med den hellige ånd, så du har den hellige ånd i deg. For det er den hellige ånd som gjør at du blir frelst, at du blir født på ny. Det er den hellige ånd som overbeviser deg om tro. Det er den hellige ånd som overbeviser deg om at Jesus er din frelser. Så den hellige ånd har du. Så du har den hellige ånd på innsida, men så står det, men den hellige ånd skal komme over dere. Og dere skal være mine vitner. Så det er alltid mer å få. Alltid mye mer å få. Og det er sånn kraft i evangeliet, at om du har den hellige ånds ekstra kraft oppå der igjen, så vil det forvandle menneskers liv. Det er noe med det at når du kjenner at du kan slappe av selv, og la den hellige ånd lede deg, så blir du ført inn i ferdiglagte gjerninger. Jeg er så heldig, jeg har en mann som inspirerer meg. Jeg har mange som inspirerer meg, altså. Men han er opptatt av én ting. Og det er det at han stadig så sier han, og jeg tenker, hvorfor sier du det? Tenker jeg. Men det er jo så sant. Når jeg tenker på det, så er det sånn, for det er jo jeg som liksom skal skjønne det mest. Liksom. Det er jo alltid sånn med oss da, men vi skal liksom skjønne det først da. Dette har jeg ikke skjønt først. For han sier det at den hellige ånd har allerede gått i forveien. Altså at han forbereder. Så når han ber, så snakker han om det liksom, ja, Helligånd, du er allerede der. Du er liksom allerede kommet på plassen. Du, så før vi kom hit, så hadde han allerede sagt, Helligånd, kom hit og så gjør det. Så han stoler på at den Helligånd allerede har vært der. Sånn at når han kommer tuslende inn døra, så vet han at nå har den Helligånd åpnet alle dører, så nå trenger ikke jeg å stresse med det. Den Helligånd har forberedt hver enkelt på å ta imot. Den Helligånd har gjort det her i menneskehjertene. Og så kan vi bare komme med Guds rike, så kan vi bare komme og bare formidle det som Jesus allerede har gjort ferdig. Det er ikke noe stress med det. Ikke noe stress. Og så opplever vi jo stadig ting og tang. Vi opplever jo... Altså jeg kan jo bare liksom vitne om mine egne ting. Og det er veldig mye helbredelser, men det er også mange andre ting. Jeg opplevde her at jeg var i samtale med en mann som ikke er en troende. Og hadde levd et ganske tøft liv. Og kan du si, når du sitter med mennesker som kanskje har en helt annen tro enn deg, en annen overbevisning enn deg, han var litt over i det alternative, eller veldig over i det alternative, veldig overbevist om disse tingene,
Og det ikke noe sånn at jeg kommer da og sier «Nei, du har feil!» Det ikke noe pen måte å komme. Så satt vi, og så skulle vi bare spise litt og sånn, så plutselig så kjenner jeg hvordan den hellige ånd bare kommer. Og så får jeg ord som jeg ikke har tenkt på selv. Så den hellige ånd hjelper meg altså når jeg skal snakke med mennesker. Og det en kraft. Og plutselig så begynner jeg å snakke om hva Jesus gjorde på korset. Jeg begynner å snakke om lidelsene hans, jeg begynner å snakke om da de korsfestet ham, hvordan de pisket ham, hvordan de reiv ut skjegget hans, hvordan egentlig evangeliet er ingen søtsuppe, det er blodig alvor. Det er så blodig alvor at Jesus han ga absolutt alt. Og mens jeg sitter der og prater, så jo mine ord sikkert spennende nok. Men så kommer den hellige hånd på. Og så ser han tar av seg brillene. Og han tørker tårene, store, voksne, skjeggete mann. Og han tørker tårene. Og han sier, ja, jeg vet at det var ille, sa han. Han hadde sett, for noe Ben Hur eller et eller annet. Han hadde sett en lang film. Så sa jeg at, vet du hva, ingen film kan beskrive hva han gjorde da han døde for deg. Og tårene rant på denne voksne mannen. Hvorfor? Fordi det var den hellige ånd som berørte hjertet hans. Du trenger å bli fylt av den hellige ånd hver eneste dag. Du trenger å si, Jesus, jeg klarer ikke dette her. Jeg må bli fylt av ånden. Jeg må bli fylt av ånden sånn at jeg kan få kunnskap, så jeg kan få visdom, så jeg kan få forstå hva du skriver i Bibelen, så jeg kan forstå disse tingene som de snakker om når det på møte. Jeg trenger å forstå, Jesus, hva du har gjort for meg, og hva som tilgjengelig. Jesus gir meg en hellig ånd. Hver dag. Og hellig ånd en person som ønsker å være sammen med deg hele tiden og gi deg alt du trenger. Og når den hellige ånd kommer, så vil du oppleve Guds nærvær i livet ditt på en helt spesiell måte. Som gjør at du kjenner at uansett hvor mye du stormer, så har du alltid, alltid en trygg hav. Alltid. Det er jo, noen av dere hører sikkert at jeg snakker om den hellige ånd hele tiden, men jeg vet, jeg hadde ikke levd i dag hvis ikke den hellige ånd hadde berørt livet mitt. Jeg hadde ikke vært i livet. Den hellige ånd dro meg inn på et møte en dag som jeg ikke hadde ment jeg skulle på et møte. Han dro meg inn der, og han overbeviste meg. Det var ikke noen menneske som overbeviste meg, det var faktisk den hellige ånd. Som overbeviste meg om å begynne å lese Bibelen og begynne å forstå hva som var der. Overbeviste meg om at Jesus elsket meg. Sånn som jeg var med alt mitt skrot. Det var den hellige ånd det. Jeg vil påstå at den hellige ånd redda livet mitt. For hvis ikke han hadde dratt meg inn på det møtet, så tror jeg hadde rota meg gått bort. Og jeg tror ikke jeg hadde stått her i dag. Det var så langt. Men så da reise etterpå har vært en så fantastisk reise. Det ikke bare predikanter som trenger den hellige ånd. Musikanter. Alle slags mennesker trenger det. Og jeg forventer at denne helgen her sånn, så skal du bli fylt av den hellige ånd. Så mye som du vil ha. Eller så lite som du vil ha. Det bestemmer du. Du skal få lov til det å spørre Jesus om han kan være så snill og fylle deg med den hellige ånd. Det er ikke sikkert at du blir sånn som oss pinsevenner, at du taler i tunger. Det er ikke sikkert at du blir så, føler deg så forandret på noe som helst vis. Men du skal vite at når du ber Jesus om å fylle deg med denne kraften, så svarer han på sin måte. Og da må du la han få lov å svare på sin måte. Og kanskje du sitter her og syk, og du bare sier, Jesus, bare fyll meg med den hellige ånd til legedom. Så kan du plutselig oppleve at den hellige ånd bare slår rett ned i kroppen din, uten at noen av oss har bedt for deg. For det er han som helbreder. Det er han som setter deg frihet. Det er han som frelser. Ingen av oss kan det. Det er bare Jesus. Ingen andre enn Jesus er konge. Ingen andre enn Jesus har kraften og makten. Og han har gitt oss den hellige ånd. Så vi gir alltid mulighet her i ettermøter og mellommøter og førmøter og overalt, uansett hva det er du vil, til at du skal få lov til å få forbønn, eller du skal få lov å søke selv det du trenger.
Vi lager ikke noe stort show av det, men mange ganger ting skjer. Det hender noen ganger her at folk opplever at Guds kraft slår dem ned så de faller. Det er ikke noe farlig. Du slår deg ikke hvis det er Gud. Du slår deg hvis det er du. Da slår du deg. Men hvis det er Gud, så er det bare... Så det er ikke noe styr med det. Gud ønsker å møte deg denne helgen. Jesus personlig ønsker å fylle deg. Det er en sang som jeg er så glad i. Av Åge Samuelsen. Som jeg sang så mange ganger og så ofte før jeg fikk et radikalt møte med den hellige ånd her. Det er den herre, å Jesus, du som fyller alt i alle. Og hvis du synger den sangen og kan den sangen, så skal du vite det at Jesus, han fyller alt i alle med seg selv. Og det er det det handler om, å bli fylt med den hellige ånd. Det er at Jesus får lov til å overta enda mer og flytte inn i resten av kroppen din og bare overta fullstendig. Og det er det vi trenger. Jeg klarer ikke å være kristen. Jeg er veldig dårlig på det, egentlig. Men jeg overlater meg selv i den hellige ånds hender og bare sier, vet du hva, i Jesu navn, hjelp. Og da begynner det å skje ting. Skal jeg holde hendene nede, for nå kjenner jeg at nå begynner de å røre på seg, som de ikke skal. Så skal vi be sammen. Og så skal vi prise Gud litt sammen, og så skal vi oppsi, altså det er kanskje litt dumt å søke ham, for han bor jo i deg, men rett sinnet ditt imot Jesus, og snakk med ham, og la ham få lov til å fylle deg med det du trenger, om det er legedom, kraft, hva som helst, det får dere bli enige om. Men vi er her, og vi vil veldig gjerne be for deg. Hvis du har vondt noe sted, så la oss få lov å legge handa på deg. Det er ikke farlig, det er ikke vondt. Du blir ikke vondere i hvert fall. Så ber vi Jesu navn, så har vi sett at Jesus han. Vi vet at Jesus er her. Så nå bare ber vi sammen. Hvis du orker, så kan du stå. Så står vi for kongen. Akkurat når vi ber, så bare ber vi sammen. Det betyr at da må du reise deg opp hvis du orker. Og stå betyr å reise seg. Halleluja. Hvis du har vondt noen plass og synes det er sånn, så skal jeg ikke tvinge deg til det, men jeg tenker han er konge. Han er majestet. Han er den høyeste av de høyeste, og i dypeste respekten, når Herren kommer inn i rommet, så er jeg der, da bøyer jeg meg for ham, men jeg står også på mine føtter. Hvis kong Harald hadde kommet inn her, så hadde du reist deg, det tror jeg. Vi tjener kongenes konge. Så du trenger, må ikke stå lenge, men det var bare akkurat nå mens vi ber. Så nå ber jeg først, og hvis du føler for å fortsette å be, høyt eller lavt eller hva som helst, så gjør du det. Hellige Far, jeg bare takker deg for at du har gitt oss Jesus først og fremst. At vi har en frelser som er mektig til å frelse oss tvers igjennom. En frelser som elsker oss. En frelser som bare vil oss godt. Jeg takker deg, Jesus, for at du kom og du ga ditt liv på korset. Og du ga alt for at vi skulle være fri. Du har kjøpt oss fri for å være sterke og leve i frihet ifra alle slags plager. Hellige ånd, takk at du er her nå. Jeg ber først og fremst, Hellige ånd, at du skal åpenbare Kristus for oss i en enda sterkere grad. Jeg ber, Hellige ånd, om at du skal berøre mennesker med åpenbaringens ånd til kunnskap om deg. Om himmelen, om Gud, om Jesus. Jeg ber om det, at du skal fylle alle mine nådesøsken her nå med åpenbaring. Så får det komme som det skal, om det kommer som bilder, om det kommer som tanker, om det kommer som en følelse. Herre, bare gjør det du vil. Og så ber jeg om at du fyller oss med det vi trenger. Og det vi trenger mest av alt er å være fylt av din Hellige Ånd, så vi har kraft til hver dag. Så Hellige Ånd, i Jesu navn, overlater jeg møtet helt og holdent til deg. Og stoler på at du skal berøre oss til ånd og sjel og kropp. Takk, Herre, for at du er her midt iblant oss. Hjelp oss til å ta imot, Jesus. Hjelp oss til ikke stritte imot. Hjelp oss til bare ta imot det som du har. Jeg ber i Jesu Kristi Nazarens navn. Og takker deg for at Guds manifesterte nærvær skal bli tydelig midt iblant oss fra nå.
I Jesu navn. Amen.